Start med å kappe emnet i saga. Rengjør vinkelen og kjenn at den ikke er skadet. Fest kanalen i skruestikka og merk med risnål. Når fila lugger, sitter det fast spon på fila, som gir stygge riper. Børst vekk spon med filbørsten. Når du filer i kryss, er det lettere å se hvor fila tar. Når du har fjernet skarpe kanter, kontrollerer du vinklene. Når du holder kanalen opp mot lyset, er det lett å se om det har blitt rett. Ved finfyling bruker du slipepapir på fila. Begynn med grå smergel og bruk gradvis finere. Fil i kryss her også. Fil til du får en rett og blank overflate. Bruk merkefarge for at streken skal bli lett synlig. Still inn høydelyseren på riktig høyde, stram låseskruen og fininnstill med hjulet øverst. Lås i rett innstilling. Rist til du får en tydelig strek. Rengjør maskinskruestikka. Bruk parallellklosser slik at streken syns over stikka. Stram stikka litt til. Bank arbeidsstykket rett med en myk hammer. Stram til. Fres til riktig høyde på stega. Spar litt til finpussing med smergel. Stopp maskinen, kontroller høyden på stegene med skyvelære, mål ned til parallellklossene. Fjern skarpe kanter med fila.